De sier at Eminem har mange tusen rim her oppe. Du har hørt det? Kan rime orange på 10.000 ord. Skal jeg bare for moro skyld skrive orange her, så jeg har det? I'm an orange with the borage, with the boring, with the boring college, college, Corinth, Cornage, cottage, Dory, Dinch. Florence, Florence, Florage, Forage, Foreign, Homage, Onage, Knowledge, Lauren, Lawrence, Lawrence, Lauren, Lauren, Samus, Lawrence. Hvor mange var det på rappen? Er det litt kult for dere å liksom komme hjem? Jeg er på jobb nå. Har ikke vært i dusjen. Så vidt spist frokost. Dette meg på jobb. Everybody in Norway doing it 9-5. 8-4, eller hva faen? Kult å stå opp og dusje hver morgen og spise frokost og gå på jobb, eller? Lunsj klokka 11:30. Kanskje strekker den i 3 kvarter. Tilbake på jobb. Sitter på plassen sin frem til 4. Tjener shitload shitnæren. Drar hjem fornøyd ved 25 000 utbetalt i måneden. Wow. Folk her ute tjener faen meg millioner om dagen. Gjør du det? Nei, man, but I'm on the way there, man. Never played, I'm not afraid. I don't stay, I always stayed. I'm never in the shade. Never in the shade, always in the sun. Sun. I was in the sun with my air gun, blank run, just begun. With my blue gun, bant. Ikke film så nærme her, er du snill. This right here is my workspace. Dopest rapper out of Norway's name is Skinny. Har du låt, så er det viktig med musikkvideo. Har du en video å henge knaggen på, så er det jo... Shit, det er han, ja. Ser du hvem som kommer gående der borte? Med flokken med jenter etter seg. Det er Skinny. Da er jeg på vei opp Hollywood Hills til en kveldsshoot. Til musikkvideoen min. Sånn. Da er dere å være stille på set, da. Skinny? Ja, 11. Kristoffer. Ja, hyggelig. Skyte så... musikkvideo, da. Ja. Jeg tenkte vi kunne begynne å skyte en lip-sync her, ja. Du brukte mye heftigere setup på hjemmesiden din. Ja. Det var et litt annet budsjett også. Er du skuffa? Jeg er ikke skuffa, jeg bare så nesten for meg cateringbord og... Ja, nei. Det er egentlig ikke lov å filme her heller, så vi bør egentlig bare sette i gang. Så er lyset perfekt nå. Kan ikke hente noe mer utstyr, ingenting? Nei, ikke noe mer utstyr. Det er det her. Jeg spiller låta, du ser i kamera gjennom hele, og rapper rett inn i kamera. Ok. Og så innlevelse. It's the city of angels and the living Jesus. You came with bitches, but they leaving with us. Walked out of LAX, my own homecoming. I pick up so much bitches, I'm a pickup truck. You take my breath away like asthma. Cockroach. Å spille en musikkvideo er noe av det gøyeste man kan gjøre. Bortsett fra at det er vanvittig slitsomt. For du gir så vanvittig mye av deg selv. Jeg bare ser for meg at det står en million mennesker her. Hele tiden så er det bare gi, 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 gi til regissøren. Det var siste take, det. Hvordan synes du det gikk? Ikke greit. Bare greit? Ja, men det er så vanskelig for meg å se inn i et sånn type kamera, synes jeg. For jeg så for meg litt mer sånn... Større? Det er dyrere med de andre, vet du. Det er budsjettet det går på. Hvor mye tror du jeg må opp for å få et sånn? Så kanskje kran? Du må opp ganske mange titalls tusen. Og så er det mye... Jeg synes det funker jævlig bra egentlig å rappe inn i det. Det er sånn... Det funker egentlig sykt bra, det her, altså. Ja. Så da er du fornøyd. Det ser veldig bra ut, i alle fall. Jeg er grisefornøyd. Bra. Så takk for i dag, da. Takk. Veldig hyggelig å hilse på deg. Så møtes vi i morgen igjen.
Bare lurte på om jeg skulle kanskje søke noen støtte på noen titals tusen. Hvis vi lager den filmen her først, da. Og så ser vi om vi skal lage en større produksjon. Ja. For nå har vi, vi har bare filmet én scene. Jeg må bare helt ærlig si, hvis ikke jeg hadde sett porteføljen din, så hadde jeg ikke hatt så veldig troen nå. Nei. Men i og med at jeg har sett filmer du har laget før, og hvem du har laget for, skal jeg la tvilen komme deg til gode. Det er hyggelig å høre. Takk for i dag, da. Takk for i dag. Du står igjen? Nei, jeg skal nedover, jeg også, egentlig. Jeg kan gå sammen med deg. Eller jeg skal stripe deg, men jeg kjører Lexus her oppe. Ja, jeg kjører selv, jeg. Ellers takk. Hvilken bil har du her? Ferrari. Ferrari? Ja. Oi, helvete. Du har vært her en stund, du, kanskje? Jeg fatter liksom ikke at han tok med det lille kameraet. Det er sånn, det hadde vært så jævlig kult. Jeg har sett for meg liksom helikoptershot som bare følger Lexusen gjennom Sunset Boulevard. Tenk deg det bort den gata her. Du har liksom hørt skrekkhistorier der artister har slått ned regissører og sånn, og jeg håper ikke det kommer til det. For jeg er ikke en voldelig person av meg, men det er jo klart at når min kunstneriske integritet står på spill, så hva gjør du når du blir trengt opp i hjørnet? Du slåss deg jo ut. Sender jeg melding til Elve. Lufter tankene mine litt. Nå har jeg fått tenkt bitt litt mer over det, og jeg kan ikke helt lande på at det er sånn her vi skal gjøre det, altså. Jeg skrev: Hei, jeg skjønner at budsjettet i dette prosjektet er lavt, men føler det kanskje kan være mulig å trekke i litt tråder fra din side for å få dette til å bli så high end som mulig. Som rapper må jeg tenke at jo større jo bedre, og da synes jeg det virker som du tar litt lett på det når du møter opp med et lite kamera du slenger over skulderen og en liten musikkavspiller. Jeg tenkte mer i baner som at det ville være en trailer jeg kunne slappe av imellom opptak og flere folk på sett. Når du skal gjøre det norskt og enkelt, må jeg si rett ut at du har misforstått hvorfor jeg kom over hit. Bortsett fra det er jeg fornøyd. Så jeg svarte den, ja. Halla, Skinny. Takk for i dag. Kult å endelig møtes. Smisk. Musikkvideoer av dette kalibret. Det har du ikke skjønt, det vet. Gjøres like kult med det oppsettet vi hadde i dag. Håper du faller til ro med det. Jeg vet du kommer til å like resultatet. Vennlig hilsen, Kristoffer. Halla, Skinny. Takk for i dag. Kult å endelig møtes. Nå hadde den ikke sånne klammer, men det legger jeg til. Det er min kunstneriske frihet. Da får jeg stole på det, men om dette sverter mitt gode rykte, saksøker jeg deg. Såpass ærlig må jeg få være. Ok. Jeg har i alle fall troa. Snakkes i morgen tidlig. Er det mulig å være frekkere? Så det kan være at jeg overdriver helt sykt nå, altså. Nå er jeg sliten. Jeg skrev: Mulig jeg overdriver litt. Du får beklage en lang dag på kontoret fra min side. Snakkes i morgen, Skinny. Han skjønner sikkert at jeg er sliten nå. Dere håper dere også. That's how you ball in L.A. Twinkies and ho-hos and brownies and everything.
Ja, nye høyder, 10 centimeter fra ansiktet når jeg står og lager mat. Privatlivet vil lenge leve, men jeg har vel valgt det selv. Best er når du får egget til å henge sammen sånn. Et løft i stedet for to. My name's Skinny E. Pa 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 bra da, bra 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 pa ka ta pa ta ka. Fan, nå må jeg bare ha noen ord på den. Pa ka ta ka ta ka. Pa ka ta ka ta ka. Pa ka ta ka ka ta ka. Man. See me when I come up the street. See me when I come up the street. It's Skinny E. I came with my whole fleet across the sea from Norway. No way. That's a no place. Whoa. That was fucking mind-blowing. Og sånn går det for meg hele dagen. Hey Keith, did you brush your teeth? No way, no way. Det var bedre enn det jeg hadde i sted. Nå jeg på vei til musikkvideoinnspilling, dag 2. Kommet mer tilbake at jeg gleder meg igjen. Det var jo en ganske lang dag i går, som jeg sa. Fordi i dag så har jeg sluppet det stresset med at wow, det her blir så big. Går bra? Ja. Sorry alle meldingene i går, men... Det går bra det. Du vet hvordan det er. Men det er bedre nå, altså, når jeg ser hvor vi skal være i dag. Mye bedre. Nå er jeg forberedt på at det er det her jeg kommer til. Ja. Jeg fiksa, siden du maset om den traileren i går, så tenkte jeg at du ordnet en liten leilighet her. Så kan du gå inn og skifte til badetøy og... Kødder ikke, eller? Slapp av litt mellom takesa. Nå snakker vi her. Jeg tenker vi tar en lipsynk hvis du er bare i poolområdet. Ja. Så tar vi en i vannet. Hvor du ser litt heftig ut og er våt og... Det digger jentene, vet du. I bassenget, ja. Fett. Skulle prøvd å legge noe i låta med et eller annet sånn her... In the backyard of my house. Låta er ferdig. Ja. Du kan ikke endre på teksta. Ja. Det er en ting ikke jeg skjønte helt. Fordi jeg har ikke søkt noe. Og du tok deg på sparket. Ja. Så mye av det vi gjør nå er... Ikke shady, eller? Men det er gangster, liksom. Fordi det er ikke så lov å filme overalt. Ja, det er egentlig ikke lov å filme rundt her uten filmetillatelsene. Det er gangster. Men det går jo greit med sånn her, men hvis vi skal begynne å ha trailere og sånn som du spurte om, og kran og redkameraer og stort crew, så blir det... Da må man søke. Da gjør vi ikke det, tar vi det mer litt sånn som Snoop ville gjort, tenker jeg. Er du klar da? Ja. It's the city of angels, I'm the living Jesus. You came with bitches, but they leave him with us. And now that I'm famous, the snitches are homies. Cockroach. Dopest rapper out of Norway, his name is Skinny. Ser det bra ut. Blowing up, robberies on the freeway with the rap, rap, speeding up. Veldig, veldig bra det. Med energi da. Mye mer. Er det keepers? Behold igjen. Ja. Jeg tenkte du kunne sitte på den her og lipsynke på den. Whatever you say, Mr. Director. Det blir kulere hvis du tar uten t-skjorte. Tenkte det mer gangster med? Nei, det tar uten. Er du klar? Det er like mye energi som i sted. Ja. Det var veldig bra, det. High five. Da kan egentlig du komme opp, du. Det er en rap, det.
Synes du det er bra, eller? Synes jeg veldig bra. Ja, sånn jeg. For jeg er ikke den skrytete typen, så det er liksom bedre om du synes at... Jeg synes du gjorde det kjempebra. Ja, så bra. Takk, nå kan du gå og skifte igjen. Tusen takk. Hvordan gikk musikkvideo-spillingen da? Det gikk jo ekstremt bra, faktisk. Det var moro å holde på, og hadde jo fiksa basseng og litt sånne ting som jeg ikke visste at han var kapabel til å ordne her borte. Kommer jeg i dag, og så er det liksom en helt annen atmosfære. Han fikk meg til å føle meg mye mer hjemme i stjernerollen, da, som jeg faktisk fortjener å ha litt. Altså, akkurat nå så er jeg gleder meg helt sykt å se resultatet. Og ikke minst å poste resultatet viralt. Jeg lover å være glad nå. Sola skinner, som man alltid gjør her nede. Og ikke minst skinny i skinner i dag. Future so bright, I got to wear shades. Dopest rapper out of Norway's name is Skinny.